Siste dag. Vi skulle egentlig til Elvalle i dag, men for dere ser på været, så er det pissevær, så vi gadd ikke kjøre en time. For hver vei. Ja, hver vei for å ikke spille golf. Banen kunne vært stengt også. Så nå er vi på La Marquesa, vår hjemmebane. Det er viktig de har, de har pitchforåpneren. Så nå er vi på La Marquesa, skal vi gå og spise breaky. Og så tror jeg vi skal gå på rangen, og blir det litt bedre på La Marquesa, og været er ok, så tenker jeg at vi tar kanskje ni hull. Kjør med nier da. Siste dag, regn i Spania, sånn skal det ikke være. Men dette hatt han er på, så hva gjør vel det? Vi har fått frokost. Barton kjører en, selvfølgelig en engelsk frokost. Forbånd, tenk at han vil kjøre noe laks. Da har vi kommet oss til rangen på La Marquesa. Kristian håper vi gjør så klart. Vær er ikke så helt gale. Så det kan være at vi presser inn i hull. Dette var ikke opp. Jeg har veldig lyst. Uansett, så her har du La Marquesa. Det er jo hjemmebanen vår. Banen ligger der nede. Den holder på å bli bygd om. Så i mars skal den bli klar. Og da er det mange nye spennende hull, så det gleder jeg meg til. Så vi får se. Da står vi på rangen, og da møtte jeg Per. Ja. Per ifra Bergen. Nei, nei. Og du spiller på? Mæland. Mæland Golfklubb. Ja, ja. Så du har våget deg ut i dette været. Hæ? Det er ikke været at jeg fant på grenser. Nei, det er ingenting. Det er sikkert ikke samme for Rogaland. Nei, nei, nei. Per, hvorfor spiller du golf? Hva er det med golf som er så... Altså, for å dra deg ut i dette været nå nede i Spania. Hva er det som... Hva er det med golf? Det er så sinnssykt for oss som er her. Ja. Det var vanskelig å si, men det har jo mer lett at vi, jeg vokste opp med idrett og konkurranse. Ja. Altså det var fra jeg var småtta gutt. Ja. Og dette er det eneste idretten du kan drive med til å bli gratis, fotball, etc. Det går ikke lenge. Jeg spilte jo min første turnering. Det var med fattfaren, faren og sønnen. Ja, det er helt i flight sammen med meg. Det er gøy. Og det vil si, det er liksom... Det spiller ikke noen rolle, sant? Jeg kan spille med deg, og du er jo dødvendig så god som jeg spiller ingen rolle. Jeg kan slå deg likevel. Du kan vinne, ingen ja. Ingen andre i verden kan gjøre det. Så det, nei, det er ikke snakk om. Og så bare det at du kan gå i fem timer. De omgivelsene. Ja. Helt fantastisk. Nei, jeg er helt enig. Så, du kan spille dritdårlig i 17 hull, og så kommer du på laten, og så kniner du deg. Ja. Klør deg i fingrene, og gå ut igjen i rønnete. Gjerne du, gjerne gå til fire timer, bare har lyst til å knekke kvelden. Ja, ja det er det går, en kompis jeg går nå. Ja. Ja. Vi er jo noen hacker, vi er jo ikke noen gode, nei, vi har det gøy. Det og det er det folk synes det er gøy å se på. Altså, mor mi sa at du var flinkere å putte enn meg. Ja. Du har aldri spilt golf. Riktig. Så. Nei, men det er jo jævlig gøy. Ja. Det pointet er jo bare at du har det kjært. Ja. Om du har 30 handicap eller 10 handicap, jeg tror ikke du spiller det store rolle, så lenge du har det kjært. Hva tenker du? Nå har jeg enda en grunn til å spille Mæland Golfklubb. Mæland er fantastisk. Hæ? Så ja, den er fantastisk. Kom, ja. Men som sagt, jeg likte jævlig god Stavanger. Ja, men det er bra. Den må du gjøre. Jeg gleder meg, jeg gleder meg. Nei, konge, skal vi klinke litt til? Vi får gjøre det. Vi sitter ikke helt ennå. Nei, det var Per altså. Mæland Golfklubb. Sexy oppflaske. Satan, altså, se det her. To sånne. En euro. Altså, det er varme med bladet inn i. Nei, den er ikke varme, den er ikke varme da. Ja, det er god. Dette kan de her med. Det er det. Baguetta. De er tørre. Det er for jævlig. Men noen er søtsager. Søtsager, ja. Det er nydelig. Jeg tror det blir en ny hund i dag. Det blir det. Har de svarende litt der. Det er det jobbes. Jeg vet ikke hvor mange nye hull de skal... Hvor mange nye hull de skal lage, men de beholder de ni beste, og så tror jeg det er ni dårligeste eller kjedeligeste som blir fikset opp. Det kan bli bra. Det kan bli veldig bra. Og Peter betaler green fee. Nærmer oss ti, altså utslag på hull nummer 10.
Vi skal gå back 9. Vi skal gå back 9, i og med at banen er under, ja, under oppussing. Men om vi kommer dit med Christian på slep, det er jo en annen ting. Det er hull 11. Egentlig et par trehull, som du kan se. Gjerne 150 meter ned på det. Det er sanden der, men nå er det gjort om et par fire, et par fem, jeg vet ikke. Men jeg tror det er den veien. Den går inn, den. Nei, den går inn. Sorry. Christian, slag nummer to. Der oppe sto vi. Det er ganske heftig utslag, synes jeg. Jeg tror det skal gjøres om et par fire hull. 370 meter. Ja. Ja, men du får litt, du får lengde på han. Han er greit her. 120 meter inn. Ja, ja, ja. Fint. Jord i munnen. Christian, 102 meter inn. Utifra Bård sin... Mini-laser, kjører pitch and wedge. Oi, god kontakt! Vær kort av bunker da. Oi, kikke ned i bunker. Det er så jævlig. Altså, hva er det? Det kommer seg ut av stranden nå. Ja, du har vel gjerne en 10 meter. Shit, lett. Ja, han kommer seg ut av bunker. Er du fornøyd? Hæ? Da må du legge den da. Wow! Stopp! Christian gjør nok det smarte. Jeg bruker putten. Burde jeg også gjort. Ja, han er lang nok? Nei. Mack på. Det ligger en mack på ballen. Kan du se? Hei! Du sa, Bård, at du... Det er så dårlig! To gode slag, tre revet slag. Ja, du er god på nedspill, Bård. Det skal du ha. Christian. Sett den. Den får du. Ok, hull 14. Par tre. Du kjører med en challenge. Rolig P. Du er oppi med meg, tror jeg. Hei! Du ligger 10 centimeter unna meg. Og de ligger ikke bra. Det ser ut som de er plugget utover en annen verden, de ballene. At de grav seg ned i sanden. Det skal ikke være lett med golf. De ligger ikke noe særlig bra. Hæ? Fann så plugget de er. Herregud. Ja, vi ligger jo likt begge to. Kan vi ikke prøve? Har du noen taktikk, Christian? Hva er taktikken din? Bare dryla til? Okay. Han fikk han ut! Stopp! Nei, opp i neste bunker. Der ligger han bedre, da. Takk for at du spruter sand på min, da. Se, min ligger jo enda verre. Herregud, ass. Han ligger ikke mye bra, min, heller. Åh, jeg skal bare klinke til deg. Vent, jeg må flippe meg. Ja. Det er jo likt et dødt løp ennå, det er jo competition. Få han opp nå på kago. Kom igjen! Ja da.
vi er ute. Den er bedre enn min, den. Hæ? Nå er det puttekonkurranse. Competition. Jeg har ett mindre slag enn deg, Christian. Det er jo egentlig forventet da, ute for handicap. Men skal vi putte da, det er jo der er vi ikke så gode. Gå da! Nei, du har en sjanse her, Christian. Jeg liker meg her på La Marquesa. Det er jo hjemmeklubben dette. Hjemmebane. Ok, Christian, lykke til! Nei! Oi, han vinner. Du får den av meg. Du hadde fått den. Fy faen, det er dårlig! Du fikk den allerede. Ok, da har jeg ikke noe press på meg, men setter jeg den, så vinner jeg. Jeg tror ikke jeg gjør det, da. Men vi har jo gått av treningen, i alle fall. Nei. Det var uavgjort og elendig av begge to. Ok. Dette blir turens siste challenge, Christian. Ja. Dette er hull 17, par 3. Det står 115 meter. Jeg mener at det er gjerne litt lenger. Men hvem vet, jeg kjører nye igjen. Lykke til, Christian. Thanks. You too. Rett på pinnen, vet du. Ja, litt kort. Lengte. Litt kort. Revet av slag, men kom unna med det. Ja, men han er i spill. Ja. Samme lengde som meg. Ingen av dem var bra, men ingen av dem var helt forferdelige. Enig? Heldigvis over bunker, så bunker ikke spill. Jeg har et lite stykke igjen. Ja, men resultatet må jo du si er rimelig ok. Ballen er 2 meter fra pinnen, Christian. Du må treffe bra for å lande så nært som du gjør. Eller du gjør. Ja, utekonkurranse. Christian har en merke i veien. Var snill med merken. Ok, Christian, du har en 3 meter putt. Og jeg har en 5 meter putt. Christian, sett den! Har du sett? Ok. Det er vann. Hvor mye liksom må du ta i ekstra nå? That's the question. Jeg må jo sette den uansett. Jeg må gå fram. Hvis den er kort, så er det elendig. Jeg har faktisk ikke kopp. Jeg har faktisk ikke kopp. Full etapp. Ja, gratulerer, Christian. Thank you. Siste challengen er din. Ok, så vi ser her. Provisor til green, det er 258 meter. Masse hus langs høyre tida. Jeg har valgt å legge meg til høyre for å ikke treffe den tida. Taktikken til meg, Christian. Ja, jeg får det også. Jeg tror du lander på veien, ja, men... Nei. Jeg har masse plass. Ja, ja. Greit. Så sier du det, altså. Jeg må rope, da. 4! Nei, den er fin, den. Den er spill. Er det? Ja. Christians tur. Siste utslaget vi har på denne turen. Stinger. Mot trærne. Den er spill, den. Bård må ta en provisorisk hand. Jeg var nok litt godtroende, men jeg trodde at denne mye ballen min var i spill.
Men jeg kjører på Osoke. Ja, blå linje. Treffer veien igjen. Ja, det er fint. Det er en innspill i hvert fall. Kristian fanns inn mellom trærne, men han har i luka. Hullet er rett over skallen til Kristian. Ja, men han kommer seg fint ut. Ok, den følelsen da han har vært å lede etter første ball. Og taktikken ikke funker, og legger seg til høyre. Kristian slo. Kort av green. Ja, når du ikke finner første ball, og du ligger her på tre. På 280 meter, par 4 hull. Ja, slag 4 da. Jeg vet ikke hvor langt det er, men jeg bruker en wedge. Det pleier jo aldri å gå bra. Det er ikke det verste jeg har sett. Ja, vi kjører. Kristian, vi er slag nummer 3. Jeg ligger der på 4, slår mitt femte. Stopp da! Ja, sånn ser en provisorisk green ut. Vi er på green, men det er faen ikke mye mer enn det. Kristian med sin parputt. Linje er der, men den er kort. Du får den. Det er jo 10-15 centimeter ifra. 20 gjerne. Ja da! Det er ikke like imponerende enn det jeg holder på med da. Dette er for dobbelt bogey. Så jeg ikke tar feil. Ja da! Nei! Leste den feil. Hvis jeg leste den i det hele. Den følelsen, hæ? Når du finner ut at det er et hull til her på backnet. Har man telt feil, eller ikke sant? Ja, du er ikke god på tellinger. Jeg må ikke skrive opp noe heller i dag. Uansett, provisorisk 10-plass. 245 meter. Det er så viktig at den går 100 meter. Kristian spiller luftgitar. Er du fornøyd da? Jeg har ikke slått den, ja. Nei, du har ikke slått den, da. Du tror hun er redd, det er fortsatt. Ja. Den er gullfine. Den er lange, han er høy. Han er... Den er bra. Kristian, gratulerer. Du er god, du. Du er veldig god. Der borte har vi bergenseren Per, som vi snakket med tidligere i dag. De er ute og koser seg. Det er vel bare meg og de som er på banen i dag. Så ja, hvis du har landet i det grønne området her, kort, altså, så dropper du den der. Forbassen kom 5 meter lenger, og er her. Og har vel gjerne 180 meter inn. 180 meter, herregud! Ja, fin! Fin min! På green? Ja, kort av green. Litt kort. Kristian mener vi ser ut som de proffene med disse klærne. Jeg vet ikke helt. Hvem kan jeg gå med bøtte her? Hæ? Jeg synes jo at vi ser ut som to stykker på fisketur. Men ja. Om sko har sett ut som proffer, så spiller vi absolutt ikke som noen. Dette er selskapsgolf på sitt verste. 9-1. 111 meter, det er en pitching wedge. Ja, passer bunkeren der. Over bunker. Det er greit det. For birdie, altså slag 3. Oi, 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 oi. Det vil jeg si er godkjent. Litt mer vatt det der. Det er ganske enkelt. Ganske enkelt. Jeg kan få støffen, og så lander jeg der. Jeg klarer ikke det nå. Støffen, og så lander jeg der. Nei, nå putter jeg, altså.
Putte på par! Hæ? Det kan ikke gå så galt når du putter. Kom hjem, bassen! Kom hjem til Norge etterpå. Det er jord på ballen. Å. Ja, det blir nok en bogey. Du kan avslutte denne turen her med et par. Hvis du putter og setter nå. Han gjør det. Det gjør han. Ja. Da vil jeg bare takke for turen, Christian. Takk for runden også. Selv takk. God mann, fin mann. Nå er det igjen til Norge. Hjem til snøen. Det blir godt det også. Så sitter vi på klubbhuset på restauranten. Veldig, veldig fin restaurant, som du kan se. Hva synes du om dagens runde, Christian? Jo, du kom ned, avsluttet bra. Ja. Har jo noen nydelige slag innimellom, men jeg må bare ta med meg det da. Ja. Det er jo mye å jobbe med, men hallo. Jeg er jo en jævla matfølg, så jeg har for mye. Jeg er ikke hack i bedre, er jeg det? Nei, det er ikke mye. Det er feil slags jobb, men artig lall. Ja, det er artig lall. Nei, så nå er vi ferdige for i dag. Det kan være med at vi tar en bøtte eller to på rangeen. I skjul, som vi ikke tar med film. Vi jobber med noen hemmeligheter. Men det er vel det. Nå er vi ferdige i alle kanter på denne turen. Hvor faen vi skal gå på arbeid og sånt på? Ja, vi skal gå og klippe oss, dere. Vi trenger jo klokken fem, det. Ja, det rekker vi. Ja, det rekker vi. Vi skal klippe oss. Jeg begynner å bli litt lang i luggen, Christian. Jeg begynner å bli litt lang i skjegget. Nei, men det er greit. Skål, Christian. Skål, da. Takk for en flott tur. Helt nydelig. Hæ? Tror du at det er noen som gidder å se på dette? Jeg håper det, og at de blir lyst til å ferdere til Spania og spille golf dem også, for det er jo helt fantastisk. Ja, og at dere har lyst til å begynne å spille golf også. Se på oss to. Gå rundt med bøttehatter. Lange sokker, ser ut til to apekatter. Who the fuck cares? Ja. You live only once. Ja, men vi har møtt nye folk, men jeg og deg har blitt bedre kjent. Ja. For meg er det utrolig gøy. Dette, og har dere lyst til å være med på tur, så er det bare å gi beskjed. Golfen bor over på alle. Vi snakkes. Adios. Ciao.